Ståle har jo sikret seieren. Nå må bare komme trygt i havn. Ingen motorras. Jeg ser det så mange blondiner som står utenfor stykken nå. Det var 19 blondiner som sto utom pubben på Stjørdal i helga. De var sikkert på at de hadde vært 20 for å komme inn. Så går det dager. Rødt flagg enda til Smoking D. Der kommer det grønne flagget. Og grønt flagg i målområdet. Smoking D. Nå får stå litt på. Slutter enda. Ikke godt nok. Der ja. Bra, så før jo.